Mitt navn er Reidun Friestad. Jeg er ute med en ny bok. Den heter «Vend om og kom tilbake til Gud og hans ord». Det er en bok som er full først og fremst av mine vitnesbyrd hvordan jeg måtte vende om. Og det er en bok som jeg er dedikert til minne om min mor, så sovna jeg inn i troen på sin frelser den 26. april 2013. Og som du kan lese i innledningen, så er det mitt vitnesbyrd, men derfor er det ordet i salme 66, 16 viktig for meg. Kom og hør alle dere som frykter Gud, og jeg vil fortelle hva han har gjort for min sjel. Lenge har jeg fått dette på mitt hjerte, at vi som kristne må vende om. Og denne boka er jo da et vitnesbyrd om mine omvendelser, men det er også samlet veldig mange av de avisartiklene som jeg skrev fra 2006 oppover, som var stående i blad, og der hovedtemaet har vært «Vend om», for det er det som Herren har lagt på mitt hjerte. Esekiel var også opptatt av dette, at ansvaret til folket var hver og en var ansvarlige for den katastrofen i landet. Og akkurat likt jeg opptok av at det er vi som kristne som har ansvaret for å vende om, for at det skal snus denne situasjonen i landet vårt. Det er ditt og mitt ansvar å ta opp korset daglig og vende om og komme tilbake til Guds ord. Det er ikke politikeren sitt ansvar, men det er dere som kristne sitt ansvar. Og dette er noe som jeg ønsker å få fram i boka. Det er ikke en murstein til å dunke noen i hodet. Det kanskje ser fremsiden og titlen litt sånn tøff ut, men det er hvordan Gud har vist meg dette, og ja, hvor viktig det er å være ydmyke og å gå på kne og vende om. Og mitt håp er at da i denne, gjennom denne boka, så skal du som leser da få oppleve at du blir sett i brand på nytt, og at du, ja, at du virkelig blir tent på nytt for Herren og Guds ord. Det er det som er det inderlige håpet mitt. Jeg skal lese en artikkel som ligger inne i boka mi, sånn at du får en liten smaksprøve. Men som sagt, altså, det som er mitt poeng er at det er ikke politikerne, men det er vi som kristne, og vi har ikke mange ting som jeg måtte vente om ifra, og det ønsker jeg å få fram. Og Gud, han sier jo det at han refser og tukter dem som han elsker. Og hvis han ikke refser og tukter dere, så er jo ikke det et godt tegn. Så dette å være refser og tukter er jo bare et tegn på at han vil ha dere nærmere seg og på den rette veien. Hun inneholder veldig mye, ikke bare mine vitnesbyrd, men det er ja, alt fra Israel som ligger på mitt hjerte, det jødiske folk, vitnesbyrd, det er budskap som er kommet, og det er dette med kall til omvendelse som er veldig viktig. Og så ligger det en del bønner som er flotte til å be for å få snu Norge tilbake til Kristus. Men som sagt, en god del vitnesbyrd. Og så avsluttet bor jeg med å prise Herren. Jeg skrev fem andakter som jeg hadde i Jærbladet i, tror det var i 2015. Og de jeg tok med som avslutning, for det var temaet var sanger som jeg fikk for hver gang over disse seks skrev. Så jeg skal lese bare den ene der, for det viser at uansett om titlen på boka er veldig tøff, så er det gjennomgående er jo håpet. Håpet om at den hellige ånd skal få tenne et nytt lys og et håp i hjertet til de som leser gjennom mine vitnesbyrd og bogjelder, sånn at det skal være en åndelig oppvekking. Og vende om og få urett vekk fra ditt telt. Akkurat så jeg har måttet vente om og fått urett vekk fra mitt telt, og bli satt i brand for Herren og holde dere nær Herren.
i ordet. Og det er jo det som Herren sier til dere. Kristus i dere håp om herlighet. Så i dere kristne, så ligger jo dette håpet. Hvis vi har Kristus i hjertet, har Kristus i dere, så er håpet for en forandring. Og ingenting er umulig for Gud. Men jeg skal lese dette, så får du en liten smaksprøve, bare av et lite stykke da, som står i boja. Og titlen på den sangen for den andakten var «Det skal bli strømmer av nåde». Gud vil ikke at noen skal gå fortapt. Han taler mye om å vende om fra synd og komme tilbake til sannheten i hans ord. Derfor, få et nytt sinn og vende om, så deres synder kan bli utslettet, og fornyelsens tider kan komme fra Herrens åsyn. Det står i Apostelgjerningen 3:19. Peter stod frem og talte til hele Israels hus om Jesus som de hadde korsfestet. Det skar dem i hjertet og de spurte, hva skal vi gjøre? Da sa Peter til dem, omvend dere, og enhver av dere la seg døpe på Jesu Kristi navn, til syndens tilgivelse, og dere skal få den hellige ånds gave. Og det står i Apostelgjerningen 2:36-38. Da min morfar, som i dag er hjemme hos Herren, stelte dyrene i fjøset, sang han ofte. Hverdagslivets travle tommel trykker ofte ånden ned. Synd og sløvet vil meg hindre å forstørre hjertets fred. Herre, gi meg håpets vinger, åndens ild i meg opptenn. Løs hvert bånd som det meg tvinger, og mitt blikk mot himmelen vend. Sangboken nummer 541, og dette var vers 2 der. Et bønnerop om å bli vekket opp, det er jo det faktisk dette verset her. Ikke ved makt og ikke ved kraft. Men ved min ånd, sier herskarens herre, Zakaria 4:6. Vi har tro for at Herren skal frelse de vi ber for. Derfor synger vi med glede og venter på hans store under. Det skal bli strømmer av nåde. Dette er løftet fra Gud, for Jesus iblant oss kunne råde strømmer velsignelsen ut. Og det er fra sangboken nummer 3. Gud vil at alle skal bli frelst. Dette var som sagt en smaksprøve på det som jeg, en liten andakt som ligger inne i boja her. Men det, boja er 164 sider, så det er mer enn bare dette. Og jeg håper at du blir nysgjerrig på denne boka og har lyst til å kjøpe den. Og det kan du gjøre med å ta kontakt med meg i Friestad Forlag direkte. Der er en webside der som du finner på www.friestadforlag.com. Eller du kan kjøpe den på Jæren Kristne Bokhandel på Bryne og Sandnes Kristelig Bokhandel på Sandnes. Med tiden så rekner jeg også med at det vil komme flere plasser i salg, men dette er for meg en begynnelse, en liten begynnelse, og så skal få vekse i takt med sånn som Gud vil. Så det er Gud som skal skape vekst for boka, ikke jeg. Så jeg må bare være lydig og gjøre det som han er kalt meg til. Så må jeg også få si at alt dette hadde ikke vært mulig uten at Gud hadde hjulpet meg. Og det er Herren som skal ha all ære for det jeg har skrevet. Så du som ønsker å kjøpe boka, ta kontakt. Det er en bok på 164 sider. Og du kan få den på Friestad Forlag, og du kan få den på disse plassene som jeg nevnte, Jæren Kristne Bokhandel og Jæren Kristne Bokhandel på Sandnes. Som for øvrig skal ha, direkte skal være signeret bøkene på lanseringsdagen den 20. oktober. Men boja vil være der og få kjøpt det også etterpå da. Så takk hvis du ønsker denne boka. Og det er en fin gave til folk som du ønsker å få vekke opp. Så takk for at du har hørt. Ha en velsignet fin dag. Guds fred velsigne deg.